Velkommen til nytt webinar fra Skyttekontoret. Jeg heter Ola Fjuk Herje og jobber her på Skyttekontoret, og i dag har vi med oss en som dere sikkert har sett før. Han jobber ikke her lenger, for han har blitt pensjonist, men det er Engelbrett Mjøseng. Han har gått med på å jobbe litt dugnad i kveld for å lære dere mer om puss og stell av Sauer 200 SDR. Så det er det vi skal gjøre i, eller du skal gjøre i kveld, Engelbrett. Vi kjørte jo webinar i fjor også med det her. Vi hadde en del tekniske problemer. Nå har vi testet litt, så vi skal ikke bli... Forhåpentligvis så kan vi ikke sende hele greia nå uten å bli stoppet. Hvis du vil ha litt spørsmål underveis også. Gjerne det. Og det kan dere sende inn på SMS den gangen her. 97 59 27 54. Det skal komme opp også under nederst på skjermen her etter hvert. Det kanskje er der allerede, så vidt jeg vet. Ja, og... Jeg har egentlig ikke tenkt å si så mye mer nå før vi starter. Annet enn at vi nå er klokka 7, vi skal holde på til cirka klokka 9. Kan selvfølgelig gå litt kortere, det kan ta litt lengre tid, men det er den helt grunnleggende pussen og, som vi skal se på her nå. Ja, er vi klare da? Vi har jo også med oss Runar Sørensen som vanlig, og så skal vi prøve oss å lage et ganske bra opplegg for dere her i kveld. Det er cirka 100, og var cirka 200 påmeldte. Så det er ganske mange som forhåpentligvis sitter og følger med på det vi skal gjøre her nå i kveld. Ja. Er det noe mer vi bør si, Runar? Jeg tror du har fått med det meste, jeg, du. Ja. Da, Ingebrett, skal jeg overlate ordet til deg, så skal jeg, Runar, gå og finne plassene våre. Vi kan jo ta litt kort om hovedtemaene i dag. Altså, formålet er å komme inn på det som er på en måte den alminnelige pussen som skyttere flest bør være i stand til å gjennomføre. Det skal ikke være veldig avansert i dag, det skal være helt ordinært. Så vi kommer til å starte med å si litt om daglig puss, puss etter skyting. Og så skal vi gå mer inn på det som er periodisk grundigere puss av løpet. Og så skal vi ta fra hverandre våpnet, og så skal vi se på puss av låsepartiet, der altså løpet blir festet inn i låskassa, fordi det må demonteres en gang iblant for å sørge for at det er tørt og rent. Og under sammensetning da i etterkant, så skal vi komme litt inn på klargjøring av våpnet foran en sesong, med spesiell vekt på feltsesongen. Og så kommer vi til å avslutte den sekvensen her med å si litt om øvrige vedlikehold som bør gjøres på våpenet, gjerne årlig eller i hvert fall en gang iblant, litt avhengig av hvor mye våpenet brukes. Etter at vi er ferdig med 6,5, så kommer vi til å ta fram en kaliber 22, og så skal vi si litt om tilsvarende løpspuss på kaliber 22-våpen. Et viktig spørsmål her er jo hva skytteren får igjen for å drive systematisk puss og vedlikehold av eget våpen. Og det er jo faktisk i dag sånn at det er ganske mange av våre aller, aller beste skyttere som ikke i hele tatt bryr med løpspuss. Og de skyter jo, som vi vet, kjempebra. Men det som da skjer er at normalt er levetiden på løpet kortere, og man må altså oftere investere i et nytt løp, og sette inn da en ny pipe. Så formålet med å ha gode rutiner med puss av løpet, det er å sikre levetid, lengre presisjon på løpet. Så kan jo, det er veldig variabelt da hvor lang levetid det er på et løp. Det avhenger veldig mye av ammunisjon og kaliber. For å ta 6,5 spesifikt, så vet vi at løp som blir skutt i all hovedsak med rekruttpatroner, de har vesentlig lengre levetid enn de løper som der det skytes med eksempelvis feltammunisjon. Gjerne dobbelt levetid og kanskje enda litt mer enn det. Sånn at det vil være veldig variabelt her hvor lang levetid det er på et løp. Men en tommelfingerregel er... For vanlige løp så kan skytte ca. 5000 skudd før det må byttes ut, forutsatt at vi da har et systematisk vedlikehold av løpet der vi pusser jevnt og trutt, og sørger for at det ikke blir hverken rust eller korrosjon i løpet. Også som sagt da, så vil det da være nyanser her i forhold til løpsbruken og 5000 skudd. Det vil være alminnelig baneammunisjon som brukes på 200 meter i dag. Så, ja.
Det var veldig kort om hvorfor vi bør pusse og hva vi får igjen for å bruke tid på nettopp det. Og så det ligger nok litt sånn mentalt for enkelt der, at når vi vet at vi har gjort vårt beste for å holde utstyret optimalt, så da blir vi enda bedre forberedt der når vi går inn på standplass og skal skyte. Det som skjer i et løp når vi avfyrer et skudd, det er jo at det blir i patronen ganske kraftig gassutvikling, og det skjer veldig fort. Det er ca. 0,015 sekunder ifra vi får avfyring til at kula er godt på vei ut av løpet. Så det skjer ekstremt fort. Og det er veldig sånn, vi må si rask gassutvikling her, som gjør at det blir veldig høy temperatur på den gassen som er inne i løpet. Og all gassen skal primært da holde seg bak prosjektilet og dytte det ut av løpet. Og hastigheten på prosjektilet, det øker etter hvert som prosjektilet kommer lenger og lenger fram i løpet. Det som da videre skjer, er at det blir litt avrivning av den mantelen som er på kula, og litt av det blir liggende igjen. Og etter hvert som vi skyter av mange, mange ganger, så vil noen få av de partiklene stadig vekk feste seg til løpsveggen, og blir liggende igjen der, som gjør at overflata blir stadig mer ru og ujevn. Den blir ikke så glatt som den var når den er nypusset, eller når løpet er nytt. Og det er da en viktig del å få fjernet og sørge for at det ikke blir for masse sånn oppbygging. Og det gjør vi periodevis. Den daglige pussen som jeg anbefaler, det gjør vi primært for å sikre at det ikke danner seg irr og rust i løpet mellom hver gang våpenet er brukt. Fordi at den temperaturen er så høy når vi skyter et skudd, at løpet da innvendig blir veldig tørt. Og da blir det også veldig sårbart for fuktighet, som da i neste omgang kan bidra til irr eller rustdannelse. Og særlig hvis våpenet skal stå litt over tid, så er det kjempeviktig å ta den jobben. Og det er ikke mange dager som skal til. Det har enkelt erfart at hvis du pakker våpenet rett ned i en futteral eller en koffert, og det er fuktig, og så tar det etter noen dager, så kan det meste av låskasse, løp utvendig og så videre, være relativt brunt, altså i form av løsrust. Og da vil det også selvsagt kunne angripe noe av stålet innvendig i løpet, og det vil være uheldig. Så vi skal se på to hovedmetoder da for å pusse våpenet. Det ene er daglig puss og vedlikehold, løpet spesielt. Og så skal vi deretter se på det som går mer grundig puss, som vi gjør periodisk. Når det gjelder utstyr som vi bør ha, så vet vi at her på låsepartiet så er det to høl, og det er gjennomgående høl ifra låspartiet og ut gjennom låskassa. Og det er såkalt gassevakueringshøl som skal da sikre at hvis vi får en hylse som ikke klarer å holde på trykket, altså hylsespring, så vil trykket gå ut der i stedet for at det går bare mot låsklakkene og sluttstykket. Så det er en sikkerhetsforanstaltning med hensyn til våpenet. Men det medfører at hvis vi får oljesøl og så videre inni her, så vil det kunne tyte ut mellom låskasseveggen og innfestingspartiet. Og det vi vet av erfaring at får vi olje eller annen fuktighet i det låsepartiet, så blir våpenet gjerne mer ustabilt. Ustabilt i den forstand at det nødvendigvis ikke har like god presisjon, men aller helst så fører det til at våpenet flytter seg litt, altså treffpunktet vil kunne endre seg i løpet av en serie, etter hvert som temperaturen i stålet da endres. Det blir andre spenninger i forbindelse med overgangen låskasse og løp. Så derfor så bruker vi en beskyttelse som vi trer inn i låskassa, og som da vi fører pussestokken inn gjennom. Det tettar i området her og sikrer at vi ikke får så mye som kan renne tilbake. Så det første jeg gjør da, det er også å sette inn det her sluttstykkeadapteret på den måten her,
Og den, det adapteret som jeg har her, det kan justeres litt, sånn at det tetter godt inn i kammeret. Rutina for øvrig er jo at vi må ha pussestokker, og det holder med en. Det som er viktig med den er at det er et kulelager på pussestokken. Fordi at løpet innvendig, det har bommer og riller, og de roterer. Og de roterer med cirka en runde rundt seg selv på 22 cm. Det er ganske standard på sauerpiper. Det er litt nyanseforskjeller her, litt avhengig av leverandører av piper, men standard er 22. Og det for å da få skikkelig tak ned mellom bommene i bånd av de rillene, så må pussestokken rotere med de bommene og rillene i løpet. Så en pussestokk med kulelagerhue, det er absolutt å anbefale. Pussesnor er ikke å anbefale. Den har veldig lett for å vandre opp på bommene og ikke komme så godt ned mellom. Og så kan den også føre til litt slitasje i munningen hvis at vi drar den på samme sted hele tiden. Videre så må vi ha rensevæske, og det er helt ordinær våpenolje som brukes. Og der er det flere typer ute og går. Her har vi tatt fram en, men det finnes det flere forskjellige løsninger. Og der kan leverandørene gi gode anbefalinger i forhold til hva vi bør anskaffe oss. Det er i utgangspunktet det vi første omgang trenger. Når det gjelder å pusse løpet, så er det to hovedhjelpemidler vi bruker. Enten så bruker vi bitter små propper som vi pusser løpet med innvendig. De er veldig enkle og greie å bruke. Eller vi kan bruke ordinære pussefiller. Vi må ha på pussestokken så må vi ha et eget øye for å bruke den pusseproppen. Og den skrus rett og slett inn sånn som det her. Og så føres den gjennom løpet. Og da er det første jeg gjør å ha på litt olje. Det blir gjerne litt søl, så da kan vi legge litt av fillet under. Og så fukter jeg den. Jeg dynker den ikke alldeles, men jeg sørger for at den er noenlunde gjennomtrekt. På den måten der. Så fører jeg den inn i løpet. Og da pusser jeg. Og så lenge dette er en 6,5 pipe, så er det helt greit å føre pussestokken gjennom, og så dra den tilbake. Og det gjør vi nå noen ganger, bare for å få en tynn film inne i løpet. Sånn, og tilbake. Hvis vi er sånn at vi... Det vil kunne bli litt sprut her fra munningen. Så hvis du vil samle opp den, så er det bare å skjære til en brusflaske og tre innpå på den måten her. Og så kan den henge der. En brusflaske eller flaske bør ha litt lang hals, sånn at den henger godt inn under løpet. Dette er en sånn adapter som er mulig å få kjøpt, som er skrudd på. Det kan være veldig greit, særlig når vi begynner etter hvert og skal bruke børster, så vil det, når i det børsten kommer gjennom, være litt sprut av oljerester som kommer ut. Sånn, og tilbake. Sånn, så tar vi av den. Det neste jeg gjør nå, det er en annen sak som vi bør ha når vi pusser, og det er børster. Og her finnes det forskjellige børstetyper å få tak i. Dette er bransjebørste, og det er det som er mest benyttet. Men den kan også fås i nylonstoff, og den kan også fås i stål. Og nylon skraper nok litt dårlig, mindre bra enn bransjebørsten, men stål vil rispe enda hardere og bedre hvis den må virkelig ha en skikkelig puss. Så... bransjebørste er en sånn gylden middelvei når det gjelder å børste inn i løpet. Og det børsten bruker vi nettopp for å få løst opp det som sitter litt mer fast. Og igjen, alltid når vi bruker børste, så skal den påføres væske i form av olje eller andre rensemiddel.
Den skal ikke pusses i løpet når børsten er tørr. Og nå tar jeg også kjører den gjennom en 5-6-7 ganger frem og tilbake. Og de børstene her, de blir slitt, så de må byttes med jevne mellomrom. En børste som er veldig slitt, den kan etter hvert benyttes i forbindelse med 22 og så videre, sånn at den blir godt brukt ut. I det jeg entrer på igjen ifra munningen, så er jeg litt forsiktig. Jeg lugger ikke den hardt bakover, men jeg sørger for at den entrer mjukt og fint på. Sånn. Da har jeg dratt gjennom en 5-6 ganger. Nå vil det være ganske mye oljesøl på pussestokken, og det passer jeg på også å ta av. Og for egen del nå så har jeg gjort det bare enkelt. Jeg har flere forskjellige pussestokker her med forskjellige verktøy på, men det vanlige er å ha en pussestokk, og så byttes bare dette her ut når det vi skal sette på annen type eksempelvis. Den pussen her, som jeg nå gjør, den daglige pussen, den er veldig sterkt å anbefale å gjøre mens løpet er varmt. Altså, vi kommer av standplass, kommer bort til bilen, og da gjerne kanskje bare ta av seg skytejakka, og så gjør han nettopp det som jeg gjorde nå. Og så kan det olja stå i løpet i noen få minutter mens vi skifter ferdig, og i det vi har skiftet ferdig og skal pakke ned, så pusser vi rett og slett løpet tørt igjen. Da har vi sikret oss at det vil alltid ligge igjen en liten oljefilm inne i løpet, som gjør at løpet er beskyttet. Og så har vi i tillegg renset løpet, vi har pusset løpet, sånn at det blir fortsatt glatt og fint innvendig. Og det er akkurat som når vi tar oppvasken hjemme, at hvis vi ikke bruker varmt nok vann, så er det vanskeligere å få fettet til å løses opp. Og sånn er det her også. Når løpet er varmt innvendig, da klarer vi også å få fjernet mer av restene inn i løpet. Så vi gjør oss selv en bjørnetjeneste hvis vi velger å kalle og pusse når løpet er kaldt. Det er så anbefalt det rett etter skyting når løpet er varmt. Da har det gått noen få minutter, og da skal vi tørrpusse. Og da er det sånn at vi bruker de samme proppene, 4-5 propper, og kjører gjennom noen ganger frem og tilbake, og så er det greit. Om det fortsatt blir sånn at det blir litt sot på proppene, så har ikke det noe betydning. Det er den prosessen vi har gjort med å løse opp ved bruk av olje og børste, som er det som er viktigast her, og det verset som måtte ligge at da, det har ingen praktisk betydning. Ingrid, et spørsmål. Ja. Det er egentlig litt spørsmålet fra meg om det kom inn på SMS. Fordi hvis du har brukt tørr børste i løpet, så er spørsmålet, kan du ha skada det? Nei, i utgangspunktet så har jeg liten tro på det. Fordi at den mantelen som går gjennom løpet når du skyter, den er tørr den også. Sånn at i utgangspunktet så vil du ikke gjøre det. Men samtidig, for egen del, så synes jeg at det er veldig trygt å ha lagt på olje, for olje er smørning. Og det er med på mindre friksjon, lettere å dra børsta gjennom og så videre. Ja. Og en sak som jeg ikke sa, det er at børsten må alltid gjennom. Vi skal ikke vende børsten i løpet. Ja. Da kan børsten ødelegges. Som regel er det ikke sånn at det går noe gærent med løpet, men børsten vil kunne bli ødelagt. Da bare fortsett å sende inn spørsmål for dere andre som lurer på noe også. Det står telefonnummer nederst der, 97-59-27-54. Så tar vi de mest aktuelle som kommer inn sånn underveis. Det jeg har gjort nå er at nå har jeg bruket et litt annet øye på pussestokken. Dette er et øye som er beregnet for pusselapper. Og den trer på sånn, og så ruller jeg den rundt på den måten her. Ser jo at en sånn pusselapp, den har mye større anleggsflate inne i løpet enn eksempelvis proppene. Så for hver pussefille jeg bruker, så må jeg regne 3, kanskje 4 propper. Så her er det egentlig nok å bruke en pussefille, ta den ut igjen, og så vende den, og så bruke andre siden.
Det som er litt utfordring med pussefiler sånn som dette her, at de kan iblant kile seg litt fast i løpet. Og må da, det kan være litt jobb for å få dem ut. Men vi prøver å se hvordan det går. Der kom den, og da smatt den gjennom. Og den klarer ikke å entre på igjen forfra. Den vil bare krølle seg. Hvis vi ser i forkant nå av pussefilet her, så ser vi at vi har dratt ut ganske mye kruttrester og forskjellige ting som ligger igjen i løpet. Så da tar jeg det av på den måten her. Og så må jeg få pussestokken tilbake. Og så legger jeg rett og slett den møkkete delen inn. Men det går jo an å ta en ny fille her også, og så på den måten pusse en gang til. Sånn. Kan jo igjen kjøre pussestokken litt fram og tilbake, hvis det er det du må gjøre. Og på den måten få utnyttet den litt bedre. I utgangspunktet, hvis vi har gjort dette her nå, rett etter skyting, så har vi egentlig vedlikeholdt våpenet, og det kan trygt pakkes bort til neste gang. Det eneste som gjenstår, det kan være at vi har fått litt rester inni her i forbindelse med kammeret, og da bør vi prøve eller sikre oss at vi får tatt ut det. Og da bruker jeg egen sånn kammerbørste eller kammerpussestokk. Den børsta, den er for å i så fall få pussa og løst opp det som måtte være inni der. Det jeg ikke er ute etter nå, det jeg er ute etter nå, er også å få fjernet oljerestene som måtte ligge igjen. Så det gjør da at jeg da legger på en pussefille på kammerbørsta på den måten her. Og så føres den inn i kammeret. Sånn. Og så roterer jeg noen ganger. Og så tar ut igjen. Da ser den sånn ut. Vi ser at det ble med litt sot her nå. Det spørs om våpenets eier har vært så flink til å pusse før det tatt med hit. Da. Det er jo en annen sak. Helt til slutt. Så kan det være at det ligger at litt oljerester i forbindelse med munningen. Tørker av det. Sånn. Det var daglig puss etter skyting. Det kom et spørsmål til angående oljer. Jeg vet ikke om vi kan ta det. Er det forskjell på oljer som skal brukes å løse opp karbon og messing? Ja, det er litt forskjellige nyanser ute og går her. Det er det. Mm. Og det står som regel på etiketten på oljeflaska, hva den er beregnet på. Ja. Er det også forskjell? Du skal jo pusse 2,20 på, skal du det kanskje? Er det forskjell på oljene du bruker da? Ja, det er det. Da bruker vi i større grad noe som heter solvent, som er mer en sånn stoff som er med på å løse opp det som ligger i løpet. Ja. Fortsett å sende spørsmål. Det vi altså da brukte nå, det var rett og slett kun helt ordinær renseolje. De må bare si fra til meg hvis det er ting jeg ikke klarer å huske på. Vi får prøve på det. Det er bra. Det er bra. Nei. Men så er det jo da periodisk vedlikehold. Og det er selv om vi er flinke til å pusse sånn etter hver skyting, så vil det over tid fortsatt bygge seg opp mantelrester i løpet. Og de må vi prøve å fjerne. Og det er to måter å fjerne de mantelrestene på. Det er enten mekanisk, det betyr at vi rett og slett jobber dem ut, polerer dem ut. Og så er det også kjemisk rensing. Da tilfører vi kjemisk stoff som gjør at de mantelrestene blir løst opp, og vi kan pusse det ut. Begge måtene er anerkjente blant skytterer. Det vi bruker for kjemisk rensing, det er rett og slett skum. Og den skummen den sprutes da inn i løpet. Her har vi et munnstykke. Og så tres skummet inn gjennom kammeret på den måten her.
Sånn, og så tilfører vi skummet ved å trykke på utløseren, og da skal vi se at det spruter ut gjennom munningen. Og så lar vi det stå og virke i den tid som at det står på boksen. Her står det 15 minutter. Da bør våpnet skrå litt nedover, sånn at vi er sikre på at det renner ut munningen, kontra at det renner tilbake og inn i låsepartiet og låskassa. Det kan måtte gjøres flere ganger, hvis det er sånn at det er masse manteloppbygging. Men etter 15 minutter så pusses rett og slett bare skummet ut, og da vil mantelrestene følge med. Er det noen farger på det skummet da, eller? Jeg bare... Det er også vi må spørre Runar, jeg har ikke brukt det. Det er ganske hvitt. Det er ganske hvitt, ja. Ok, ja. Men når du pusser det ut, så da ser du tydelig at det kommer med rest her. Ja. Så det er ganske enkelt å bruke, egentlig. For den mekaniske måten å fjerne mantelen på i løpet, den er noe mer krevende. Men samtidig så har inntrykk at de fleste skytterne i dag velger å bruke det, men stadig flere syns også at det skummet er ålreit å bruke. Ja, de restene som ligger igjen i løpet, da, det blir altså en form for ru overflate. Det nærmer seg etter hvert omtrent som sandpapir. Og det, hvis noen har prøvd å gå uten å pusse tennene 2-3 dager i strekk, så kjennes det omtrent sånn ut inn i løpet, eller ser sånn ut. Altså det blir veldig sånn ujevn overflate. Og hvis vi har den ujevne overflata, og den blir for voldsom, og vi skal skyte da, så vil den rive opp mer av mantelen på ferden ut gjennom løpet. Så derfor så er det hensiktsmessig også å få dette løpet så glatt som overhovedet mulig. Det gir minst friksjon, minst sånn uheldig påvirkning på prosjektilet, og sånn sett sikrer god presisjon. Det er en ting jeg tenkte jeg skulle sagt innledningsvis, som jeg kommer på nå. Og det er at løp i grovkaliber, sånn som dette her, i 6,5, det herdes under skyting. Sånn at et nytt løp vil ha mjukere, blautere overflate innvendig enn et løp som er godt innskutt. Og derfor så er det jo de første skuddene ganske sårbart i forhold til det med puss og skyting. Og derfor så er det mange som velger å skyte kanskje 2-3 skudd, pusse, skyte 2-3 skudd, pusse og så videre, til at løpet er brekt inn. Og det er snakk om inntil 25-30 skudd, og ikke skyte det for varmt. Derfor så bør heller ikke bruke den kobberbørsten, bronsebørsten, før at vi får skyte noen skudd med våpenet. For det som skjer underveis da, er altså at den innvendige overflata i løpet, den herdes, og så blir den mye hardere. Og da vil den ikke være så påvirkelig for at vi kan ødelegge når vi pusser løpet. Men det er kjempeviktig med nye løp at vi pusser de skikkelig rene før vi begynner å skyte. Nettopp på den grunn at da er løpet mye blautere innvendig, og det som da kommer i veien for prosjektilet, det vil i større grad kunne da gjøre skade inn i løpet. Og dette har vi sett i praksis også, at hvis vi eksempelvis skal kutte et løp, eller lage en ny munningskrone, og vi går på med en dreiebenk, så merker vi veldig forskjellig lyden på stålet når vi nærmer oss kjerna på løpet. Da blir lyden helt annerledes, og stålet blir mye sprøvere. Og det gjør at det kanskje må ha flere forsøk for å lage en veldig skarp munning på løpet. Men det var en liten avsporing, men det er viktig å få med seg at nye løp må håndteres med forsiktighet til de får satt seg. Og så kan vi pusse sånn som vi nevnte innledningsvis. Da var vi tilbake til det med å gjennomføre periodisk hovedrengjøring av løpet. Og det gjøres et sted mellom 400-600 skudd, litt avhengig av hvor mye avleiringer det blir. Og litt avhengig av hastighet på ammunisjon og så videre.
Så men la oss nå si at 500-600 vil være en sånn grei tommelfingerregel for å ta tak i løpet og sørge for at det tilbakeføres og blir så glatt som overhodet mulig innvendig. Og det vi gjør da, vi begynner på samme måten. Vi tar en pussepropp. Sånn som det her. Og så påfører vi olje. Sånn. Vi setter inn at sluttstykkeadapteret. Sånn. Og så sørger vi for at vi får litt olje i løpet. Sånn. Deretter så tar jeg børsten og har på olje på den nå. Renseolje. Og nå kjører jeg den frem og tilbake nye 6-7-8 ganger. Ikke gjør det der hjemme på den hvite duken, da. Blir ikke det? Det spruter veldig mye, Janne, gjør det ikke det? Ja, det gjør det. Det blir litt sånn små, forstøva rester her på bordet. Ja. Sånn. Det jeg gjør nå, er at nå vil jeg pusse ut igjen den olja som jeg har her. Og bakgrunnen for at jeg gjør det, er at jeg vil fjerne alt av urenheter som er løse i løpet, før jeg begynner å polere. Jeg kan ta en propp til. De proppene her, de er kaliberavhengige. Sånn at det egne propper til 6,5, og andre propper som brukes, litt mindre i diameter, på 22. Vi gjorde det litt vanskelig for deg, for i den boksen som dere ser på bildet nå, så er det blandet 22 og 6,5. Fordi boksa gikk nemlig i gulvet her, så vi gadde ikke å sortere dem. Så du får ta riktig. Sånn. Og så skal vi begynne med å mekanisk polere løpet innvendig. Og da finnes det her flere forskjellige midler. Her har vi noe som tidligere ble kalt golden medaljong. Det er stort sett det som brukes, men det er en sånn poleringsmiddel. Og det, som regel så er dette litt sånn flere komponent sammensatt, og det sørkner og skiller seg i flaska. Sånn at vi må riste opp det, sånn at vi får blandet det godt før vi bruker det. Sånn. Det vi vet av erfaring, det er at jo nærmere kammeret vi er, jo mer mantelavleiring er det, og så blir det gradvis mindre og mindre fram mot løpet. Og det betyr at vi må bearbeide den nærmeste delen til kammeret mest, og så litt mindre når vi kommer framover. Men da tar vi helt fra kammeret og fram til ca. 2/3 fra kammeret, og så tar vi til slutt hele løpet. Og her kyler vi den der proppen frem og tilbake en god del ganger, kanskje 25 ganger eller der omkring, med poleringsmiddel. Du sa det kanskje, men er det der, er det en helt, skal jeg si, glatt den der, det der, eller er det noen sånne partikler i det? Det er, skal vi si, veldig fine slipemiddel, ja, slipestoff ja. I det. Ja. Sånn, og da skal jeg altså pusse sånn cirka fram til hit fra kammeret. 3, 4, 5, og så fortsetter vi.
Du får heller tellinga du har, Runar. 30 der, eller? Nærme der, tror jeg. Ja. Skulle det være 30? Ja, 25, tror jeg var det jeg sa. Men, for egen del så synes jeg at de proppene de gir egentlig litt for dårlig kontakt. Altså, jeg synes at de blir ikke trange nok. Så jeg liker å bruke pussefiller. Fordi at den kommer bedre i kontakt med større områder av løpet. Samtidig så tror jeg nok at det ikke, den smetter ikke riktig så godt ned mellom bommene og ned imot rillene. Men vi skal gjøre, det var feil. Det var den vi skulle bruke nå. Sånn. Og her må man bare akseptere at den blir litt grann klinte på fingrene. Vi nevnte vel det i fjor også, men det er jo tips kanskje med handsker også, engangshandsker når du pusser. Det er helt riktig, Ola. Det er veldig smart å bruke. Sånn. Det ble klinte, ja. Ja. Det som skjer nå er at nå vil det være mye, jeg vil kjenne mye mer motstand når jeg nå bruker pussefilla. Sånn. Og nå, det jeg gjør nå er at nå, i stedet for å pusse hit, så pusser jeg fram hit ifra kammeret. Fram og tilbake ca. 2/3 av løpet framover. Du pusser liksom etappvis bakfra og framover? Ja, av den grunnen at det er mest å fjerne nærmest kammeret. Ok. Har du akkurat helt inn hver gang, eller varierer du litt grann? Så nøye som jeg klarer. Ja. Men jeg vil merke dette ganske godt, for hvis jeg stopper her nå og så skal jeg videre, så vil jeg, som regel friksjonen være større lenger fremover, så jeg merker mer motstand. Sånn. Det er en som lurer på om du drar av liksom pustokken med en lapp innimellom. Ja, det gjør jeg. Det er helt riktig. Ja. Fordi det blir liksom, det blir mye... Det blir mye klin og søl på den pussestokken. Ja. Mm. Og den, når jeg er ferdig med den her, før jeg legger den bort, så gjør jeg det. Ja. Det også, kom også et spørsmål, det nevnte du i starten, gjorde du ikke det? Det med pussesnor. Ja. Det er en som lurer på, han sier at han trekker en pussesnor gjennom 3-4 ganger etter skyting. Sa du ikke at det kanskje ikke var anbefalt? Jeg har en sånn skepsis til pussesnor, fordi at den er lett for også. Du holder våpenet på samme måte, og så klarer du ikke også å dra den ut gjennom munningen sentrert. Og da vil den snora slipe mot munningen. For munningen er utrolig sårbar i forhold til at trykket når det kommer bak kula, at den slipper helt symmetrisk rundt kula. Og hvis du får en liten avskarding der, eller en liten slittasje som er på et eller annet sted, så vil det gjøre at trykket blir ikke likt fordelt, og da vil kula lettere komme i ubalanse når den går utover i kulebanen. Mm, ja. Men jeg vet jo at skiskytterne bruker det i stor grad, så det er sikkert ikke skummelt, men det å bare bruke pussesnor, det, da er det mye bedre også å få tak i en pussestav og bruke det. Mm. Spol tilbake fra starten, så ser du hvordan han anbefalte det. Når jeg tar den der skjeven, så prøver jeg også, jeg har sett av munningen sånn mot et eller annet, og cirka en god tomme ifra, sånn at pussestokken butter mot det. Da stopper det der, og så kan jeg trygt dra tilbake. Nå har jeg ikke noe sånn her, men vi får ikke sikkert at vi klarer oss å stoppe i tide. Men nå skal jeg altså ha 25 ganger frem og tilbake her, sånn at den kommer ut gjennom munningen, og tilbake. Jeg kan si fra, der er den ena. Ja. Der. Du har dekken du nå. Jeg har laget meg et merke bak her. Det er litt jobb å ta den runden her, men
Nå blir løpet skinnende blankt innvendig, og merker det veldig godt på pussestokken når vi fører den gjennom, når vi skal tørrpusse etterpå, at den sklir mye lettere gjennom. Så det er jo et bevis for at vi har fjernet ting som har bidratt til øka friksjon. Og vi ønsker jo minst mulig friksjon i så måte. Det skal være glattest mulig overflate. Sånn. Det jeg så gjør, er at jeg tar børsten. Og nå bruker jeg akkurat det samme virkemidlet på børsten. Og grunnen til at jeg bruker børsten nå, er at da kommer jeg enda bedre ned mellom bommer og riller. Og kjører den frem og tilbake en 8-10 ganger. Sånn. Jeg spørte også her nå hvilke skyttelag som jeg må se på. Vi får inn Ås skyttelag her med, og Røyken og Hurum jeg må se på. Det er godt over 100 som er med her nå, så nå må du pusse, ja, pusse bra, Ingrid. Sørkedalen er med, Asker er med. Det var mye lag på vestsida Oslo. Har vi noen på østsida? Ås da. Ås er jo østsida. Ja, Ås er østsida. Det er det med. Sånn. Da er vi egentlig ferdige med den her prosessen med å fjerne mantelrestene og det som sitter fast i løpet. Og da skal vi vaske alt dette ut. Og det første jeg gjør da, det er rett og slett å bare ta en pussepropp eller file og så pusse gjennom. For det jeg får ut nå, det vil være mye rester av poleringsmiddel og så videre. Og det ser ganske gruffent ut. Skal vi ta av denne her sånn at vi får tak i proppen i pussefylla. Sandhøyorna. Sandhornøya. Hvor er det da? Er ikke det utenfor Tromsø? Oslo Østre Tingelstad, Folldal. Det er langt nå Oslo. Hovind. Hovind, er det flere lag som heter det? Ja, to. Gauldal og... Frøyset... Nei, det heter Neshovind nå i det Akershus. Frøysetvågen, Skaun. Minner om NM Skifelt 19-20. mars. Da går han og pusser våpenet i kjelleren, forteller de. Så da, da skal det være med. Bergen skyttelag er med, Slagen skyttelag er med. Skaun skyttelag, det kan jo være Tor Isak. Det tror jeg ikke det er, for det... Ja, det er i hvert fall det er mange som er med. Det er gøy. Ja, det gjør nå mens du driver og prater der bort, Ola. Ja, det er du som skal prate. Du kan få prate nå. Men det er bra. Det er at nå har jeg først tatt en pusselapp gjennom bare for å få vekk alt overskuddet. Og så har jeg nå olje på pussefilla. Og så drar jeg den gjennom. Sånn. Jeg vil ha løst opp det som er der. For nå driver du med, det er ikke den daglige pusten nå lenger, nå nei, er det den. Nå er det sånn etter 500-600 skudd. Ja. Og så gjør jeg det samme med børsten, har litt olje på den, sånn at jeg også får skrapet vekk det som måtte ha lagt seg ned mellom bommer og riller. 2-3-4 ganger gjennom, bare for å få vasket ut det verste. Sånn. Og da gjenstår rett og slett å tørrpusse og få ut restene. Du ble arrestert, Runar. Sandhornøya, det er Salten. Er det det, ja? Ja. Gildeskål kommune utenfor Bodø. Og Raunes der med Nærsjøstrand og Skål, Hardanger. Ja, det er gøy å se. Det er mange som er med oss i kveld. Og nå merker jeg at det nå sklir pusselappen veldig lett gjennom løpet. Det var den første. Kan måtte jeg bruke en par til.
Jeg anbefaler de som ikke er så veldig trent med pussing å bruke pussepropper. Det er vesentlig enklere enn de lappene, og så kan de lappene komme etter hvert. Sånn. Apropos det med propper, jeg bruker propper, og det er mulig det ikke er lurt, men jeg er enig i at de ikke tar like godt, men jeg bruker å skru den proppen på litt ekstra. Ja, sånn, tvinger den lenger inn på... Da føler jeg at han liksom, ja. Jeg vet ikke om det er riktig. Jo, da blir det litt stemmer. Grøvere på en måte. Jeg bruker lite propper, så jeg har lite erfaring med de. Jeg, som sagt, synes pussefyllene er de beste. Nå vil det... Jeg bruker ofte to propper, jeg. På hverandre? Ja, altså bruke to propper hver gang. Det var et godt tips, egentlig. Detter ikke den ene bare av, da? Ja, når den kommer ut, så detter den ene av. Ja, for det var vel meningen, jeg tror egentlig det er meningen å bruke to, det har hørt det også, men jeg datte av bare, så jeg hadde ikke brukt det. I hvert fall, sånn som det er nå, da, så er det masse oljesøl og rest der ved munningen. De må tørkes vekk, sånn at det blir rent og fint. Og så gjelder det samme som vi gjorde i sted, at vi skal sørge for at det er mest mulig tørt i kammeret. Her er det enkelte skyttere som bruker gjerne litt aceton eller tilsvarende for å sørge for at kammeret er helt tørt i utgangspunktet. Så for egen del så gjør jeg ikke det. Og har ikke noe avvik på første skuddet av den grunn. Så, men igjen, det er litt sånn hva den enkelte syns er greit og ikke greit. På den, børsten du brukte nå, ja. Så var det liksom en sånn litt tjukkere børsteparti. Ja. Hva er greia med det? Det partiet her, det på en måte tar bakkanten i, der, altså der som hylsa, eller framkant, sluttstykket går mot løpet. Oh, ja. Så det tar litt mot kanten der også. Ja. Men når jeg tørrpusser kammeret, så tar jeg bare en ganske tjukk pussefille på en sånn kammerpussstokk og pusser, og så det blir ikke like bra det, kanskje? Jo, det gjør det. Da har du en sånn del som det her. Ja. Og så tar du igjen to eller tre pussefiller gjennom. Ja. Og så fører du den inn i kammeret. Ja. Det fungerer veldig greit. Det som er det fine med denne her, det er at den busta under den er litt sånn elastisk, ja. Sånn at den fjører unna, og sånn at den kommer godt til på alle steder. Ja. Ja. Ja, da går det noen hundre skudd igjen før vi må på igjen med samme prosess. Og som sagt, to metoder her, gjøre det mekanisk sånn som vi gjorde nå, eller vi kan bruke altså kjemiske virkemidler som løser opp dette her, og som du da lettere kan pusse ut etterpå. Det ble jo kommentert før sendingen her om at eieren av det våpnet, jeg skal ikke si hvem det er, men... Men han hadde gjort en feil når han satte bort i fjor høst. Ja. Vi skal jo si noe om det, for det kan jo være flere som gjør feilen, eller er det bare jeg? Hva som har skjedd vet jeg ikke, men det vi så var at det var et sånn mirasjskinne her. Og den ligger jo over sånn. Og her ser vi jo litt av restene. Det var ganske solid rustdannelse her, og det ser den faktisk at det er litt grann sånn angripet i stålet på yttersiden av låskassa. Ok, det skal vi vise fram da. Hva tenker på det inni løpet? Og så registrerte vi her at når vi så ifra munningen, så var det antydninger til irr innover i løpet. Ja. Sånn at, og det skjer ganske fort, altså det kan være nok at kanskje... Våpnet har ligget i bilen, og det har blitt litt dogg, og det har blitt litt fuktighet, og så tas det inn, og så blir det ikke tørket fort opp. Og da kan det skje. Så, som jeger, så, og når jeg er ute på jakt, og våpnet er blitt veldig klisset og vått, så når jeg kommer inn, da, så er det første jeg gjør at jeg tørker av det, alt jeg får tak i, og så legger jeg på et sted som er der jeg får tørket det opp, og så tar jeg bare rett og slett en
ille med litt olje, og så stryker lett over. Mm. Og det har i hvert fall gått kjempebra i forhold til å bevare det, sånn at du ikke får rust på utsida. Det gjorde ikke også, jeg da. Men du sa vel også det med at det, kunne, at det er lurt å dra gjennom litt olje i løpet, hvis du vet det skal stå et stund? Ja, og det er jo nettopp det vi pratet om her, at det, hvis du gjør den daglige pussen, sånn som vi startet med, ja. Så har du oljerester i løpet, og da vil det ligge at noen ting der som gjør at du bevarer løpet til neste gang du skal skyte. Mm. Men hvis nå våpenet settes i våpenskap og skal stå der et halvt år, da kan det være greit å også pusse våpenet, pusse det tørt, rent, og så legge inn et bittelite lag med olje i løpet. Ja. Paul Otto fra Imenes, han tar også skruproppa ekstra hardt på, særlig. Ja. Det funker. Bra. Det er ikke bare meg, det er bra. Nei, fint. Da har vi pusset løp. En annen vedlikehold som er periodisk, det er også påse at det låsepartiet da, som vi har her, at det ikke er rennet olje inn hit. Og, men da, for å kunne jeg sjekke det, så må jeg ta ut skjeftet av låskassa, og så må jeg deretter demontere løp og låskasse. Hvis jeg skal gi et lite tips, så er det de her nøklene som følger med våpnet. Hvis man fikler med dette ganske mye, de er litt sånn tungvinn å bruke, de fungerer for all del helt greit. Men hvis en sånn Umbraco 5 mm med litt sånn lang skaft og godt håndtak, det er veldig praktisk å bruke. Så jeg synes det er veldig realt. Sånn. Og da er det to skjefteskruer som må tas ut, og dette kan alle gjøre. Det er ingen risiko i å gjøre av det som vi nå gjør. Sånn. Da legger vi skjeftet bort en liten stund. Og for de som ikke har tørt å tatt opp våpenet før, så nå sitter det altså tre låseskruer her på rad og rekke. Det er de som holder løpet på plass. Og den fremre av de skruene, den fløya som sitter her, det er samtidig feste til den fremre skjefteskruen. Den her må alltid være løs. For den, og den sitter inn i et styrespor, det skal vi vise etter hvert. Og den må være godt på plass der, og sånn at den fortsatt kan bevege seg. Hvis den sitter fast, så tar det en rekkehyl, og da vil våpenet være vanskelig å få til å ha god presisjon. Her har vi dratt det med i utgangspunktet fremre, bakre, midtre, og da sier boka at vi skal løsne de i motsatt rekkefølge. Og da er det nok å bare løsne de to bakerste i en omdreining, mens den siste skruen, den fremmeste, den må vi ta helt ut. Så fremre, bakre, midten, det betyr at da begynner vi på midten. Når du sier boka, er det da det følger? Altså det er en instruksjonshefte som følger våpenet. Ja. Sånn. Og så skal vi ta opp den siste, og etter hvert. Jeg har lyst til å vise fram et verktøy som vi har her, som i noen år var å få tak i. Det er en såkalt løpsklemme. Og det som, måten vi bruker den på, er at den tres inn på løpet. På den måten her. Og så går den bolt imot. Vi kan ta den på andre veien, så det er litt lettere å se. Hvordan blir det da? Sånn. Sånn at den går imot den skruen der som holder mirasjbåndet, og så dras dette her til, sånn at det sitter der. Hvis den da tar ut løpet etterpå, og når den skal sette inn igjen løpet, lar den bolten igjen gå mot samme skruen, så er det
veldig lite treffpunkt har flyttet seg. Kanskje 1-2 knep maksimalt hvis den har vært nøyaktig. Og da krever våpenet veldig lite innskytingen for å være på plass. Hvis den gjør det uten noe sånn å rette seg etter, så kan det være ganske mange knep som den må korrigere på nullstillingen på siktet. Løpsklemme. Sånn. Og så var det altså den fremmeste skruen. Da må du komme hit igjen, Runar, så jeg tror vi får close-up. Den løsner jeg altså. Sånn, og da må jeg ta den helt ut. På den måten her. Og så kommer den etter. Og hvis det nå har løsnet nok, så skal vi kunne ta løpet ut av låskassa. Og her ser vi akkurat det vi er ute etter. Her er det masse gamle oljerester som er med på å skape en dårlig sammenføyning mellom låskasse og løp. Her må vi tørke det rent. Hva har jeg gjort gærent her da? Ja, du har søla med olje når du har pussa. Vi vil bare åpne ditt, bare sånn å forstå. Ja, nå holder jeg. Men jeg bruker jo, altså jeg pusser jo litt etter jeg skyter. Jeg bruker den pussstokkinnføreren, men da klemmer den ikke godt nok da. Jeg skal være så ærlig og si, Ola, at vi herpa litt grann her før vi startet. Ja, nå ble jeg litt nervøs her, skjønner du. For det var noe jævla mye, det var veldig mye også. Ja, men det er godt å vite at... Jeg la inn litt olje, det er bare for syns skyld. Ja. For å vise hvordan dette her er. Ja. Og det er jo på grunn av de høla vi pratet om her i stad, som da er de gassevakueringshøla, og som vi finner igjen her bak på låsepartiet på løpet. Så det jeg gjør nå er at nå tørker jeg skikkelig rein her. Men i tillegg så går det an å bruke litt rensemidler for å gjøre at det er veldig tørt. Her har vi aceton. I utgangspunktet så bør dette gjøres utendørs eller der det er godt ventilert. Dette er løsemidler. Ja, det var det. Her er det hverken godt ventilert eller utendørs. Det er et stort rom. Ja. Sånn. Og hvis vi får, nå kan se her, så hvis vi fører på dette, så ser vi at dette fjerner altså fettet, men vi ser hvor fort det tørker opp etterpå. Ja. Vi skal jo ikke reklamere for så mye produkter, men det der er kjøpt på biltema. Altså det er ganske... Ja, det går an å bruke andre ting også, men det er veldig anerkjent blant skyttere, nemlig det å bruke aceton. Og aceton har jo veldig mange leverandører av forskjellige... produkt, særlig malerforretninger og så videre. Rødsprit da? Ja, i rødsprit er det antydning til fettstoff, så det er ikke fullt så bra. Nei. Og jeg bruker da fortsatt samme fila og tørker skikkelig rein her inne i løpet. Og har det nå renner litt bakover mot lenger inn i låskassa, så går det an å ta med det samtidig. Sånn. Og så må man sette på en lokke, eller så er den boksen tom i løpet av noen dager. Før vi går videre, skal jeg si litt om vedlikehold for øvrig, og det er jo da skjeftet. Jeg kommer ikke til å vise på noen måte nå, men skjeftet er altså treverk, og treverk er levende. Og dette her det påvirkes av fuktighet eller tørt vær. Og da vil treverket vandre. Så det bør påføres olje 1-2 ganger i året, avhengig av bruk og slitasje. Og da er det greit å bruke helt ordinær skjefteolje. Det kan ha på en liten pussefille og stryke lett over. La det tørke et døgn og så videre, og så tørke av overskuddet. Det er egentlig godt nok. Gjør vi det 2-3 ganger i året, så har vi sørget for at vi har tatt godt vare på skjeftet. Det første som skjer, er at hvis det ikke gjør det, er at det begynner å sprekke opp litt her i treverket. Og vi ser at skjefter som har, la oss si, vært på feltskyting en regnværsdag, og blitt veldig fuktige, hvis de er dårlig vedlikeholdt, så blir de nærmest de gråhvite etterpå. Og da er det i hvert fall et tegn på at skjeftet trenger litt olje.
Og har vi på den olja på forhånd, så er den vannavstøtende, og det er ikke så mye som trenger inn i treverket. Så vi gjør nytte i forhold til særlig de våpna som kommer under litt belastning, og nettopp gjøre det en gang iblant. Og om vi ikke skyter så mye felt, så kanskje vi skal skyte felt på landskytterstevne, og da er ikke noen garanti for at det er godt vær. Dermed gjør det til en regel, i hvert fall en gang i året, og stryker på et lag med olje på skjeftet. Det skjeftet der ser jo ganske mettet ut. Det ser ganske greit ut, så her har eieren vært flink. Jeg har lyst til å si en annen sak da, som også, mange skyttere velger, og så legge en såkalt bedding eller beddeblokk. På låskassa så skal skjeftet ligge an mot de anleggsflatene som vi har her. Henger på hver sin side her, foran og bak. Og så i tillegg så den halsen her, den skal ligge an mot bakkant av her, mot treverket eller mot skjeftet. Det skal ikke være kontakt ned her, den skal henge fritt på vangene her. Og skjeftet da, som det kan over tid, ved at det vandrer, forandrer seg litt, det kan vri seg litt, eller det kan bli krympa litt, og så videre. Og da er det veldig mange som velger å legge på nye anleggsflater. Og det som skjer her er at her er det med fres tatt ut treverk litt nedover, rundt her, bak her og så videre, ned her, samme her fremme. Og så står det et bitte lite grann tre i framkant som er forskaling. Og så fylles dette her med en epoxyblanding som da stivner og blir helt identisk med låskassa. For mens den stivner så ligger låskassa i litt forsiktig press ovant det herifra. Og da får vi en helt optimal sammenføyning mellom låskasse og treverk. Så det er bedding. Og det, samme funksjon har en beddeblokk. Det betyr at det bare rett og slett er aluminiumsform som er støpt ned her i treverket. Men veldig mange våpen går utrolig mange år før det er behov for dette her. Og tegn på at våpenet trenger bedding, det vil være at det flytter treffpunkt underveis i serier eller program. Det kan være et tegn på det. Og det andre måte å se det på er at hvis vi drar til den bakre skruen her først, og så drar vi deretter til den fremre, så fjører løper veldig masse unna. Det er også et tegn på at låskassa ikke ligger ideelt mot treverket. Så det vil kunne være en spredningsfaktor. Men det beste vi gjør for å hindre at vi må bedde, det er å årlig gjennomføre et vedlikehold. Eller to ganger. Det var skjeftet. Når det gjelder låskassa, dioptre er det de færreste av oss som velger å gjøre noen ting med. Men her også er det sånn at det vil samle seg lett litt smuss og møkk og så videre inne i blant gjengepartiet her. Og dette er jo skruer som er ganske fingjenga, og de er ganske små i diameter, som gjør at det er ganske sårbart. Og hvis det kan i verste fall føre til at dioptre ikke blir helt rytmisk. Og i verste fall så ender det som regel med at den høgde skruen her, den løsner. Altså det er skruen som løsner, og så går ikke dioptre langt nok ned. Det samme kan gjelde her på siden også. Hvis det blir nok skittelort inni her, så blir dette tregt. Og så er den fjæra som skal spenne opp galgen her, den er ikke sterk nok. Og så henger dioptre. Og det kan i første omgang inntreffe ved at kanskje skrur to og tre knep, og så plutselig glepper det over en masse. Eller det kan være rett og slett at det stopper og ikke går lengre. Så en gang iblant trenger det nødvendigvis ikke være årlig eller annethvert år, men en gang iblant så vil det være behov for å demontere dioptre, tørke det rent, og så sette en med en dråpe eller to med olje på de gjengepartiene. Vi tar, når vi først er rundt her, så kan vi også si litt om avtrekket. Og de aller fleste. Nei, vi begynner et annet sted. Vi begynner med sluttstykket.
Vi har fått en del spørsmål om sluttstykket faktisk. Ja. Kan vi ta og vise fram først og så ta dem etterpå? Hvis vi ser på det sluttstykket her, så ser vi her i styresporet at det her ligger i en masse spon. Og det sånn som skjer fra tid til annen. Den grunnen til at den spon kommer, det normalt at vi har en tapp som stikker opp ifra avtrekkemekanismen. Det en styretapp. Den går opp i det sporet her. Og hvis vi kjører litt brutale ladegrep, så kan det bli en grad her fremme. Det vi ser spesielt da på hylsa, det at vi får et langsgående spor på hylsa, særlig her i bakkant. Det kunne være en årsak til nettopp det. Da det å ta et bryne, og så fila litt her. Den kan også være her bak, men mest sannsynlig så en her fremme. Og så det et annet sted som det danner spon. Det ved at når du tar hylsa, eller hylsa ut av kammeret, så vris hylsa litt inne i støtbunnen. Og utstøteren da, den kan rive av litt spon her i bakkant av hylsa. Da ser den normalt at det blir et lite spor her. Det stort sett der at vi får hylsaavrivningene. Men de hylsaavrivningene, de havner som regel da her inne i låskassa og gjerne ned i avtrekkemekanismen. Sånn at avtrekket, det bør vi med en jevne mellomrom banke ut og blåse rent. Og vi utrygge på det, så det greit å levere våpenet til en børsemaker eller en i skyttelaget som har håndtert dette før. Rett og slett to låsesplinter her som bankes ut. Da følger sikringen med, og så tas hele alt ut. Og da sitter alt i et hus inne her, med unntak av en par fjører som sitter på yttersiden av huset. Men de ganske lette å se og lette å ta vare på. Og hvis vi prøver dette selv, så det å bruke litt trykkluft forsiktig, og så blåse avtrekket rent. Det veldig ille, så kan det være aktuelt å demontere avtrekket, men der anbefaler jeg for de aller fleste at det gjør altså en børsemaker eller en profesjonell aktør. Det mange deler inne der, og det må settes sammen korrekt også, og det kan være litt kinky. Men det å ta ut selve avtrekkerhuset, og få rent på yttersiden og blåse ned imellom for å få det rent igjen. Det sånn at litt hendig så kan den enkelte gjøre det. Og i mangel av trykkluft på vanlig kompressor så går han og kjøper en bittelite sånn flaske på en jernvareforretning eller et annet sted med trykkluft, bare nettopp for dette formålet. Eller låne trykkluft av en nabo og så videre. Av de tingene vi har vist frem nå, og hvis vi tar landskytterstevnet, avtrekk i alminnelighet et av de tingene som, med det våpentekniske som vi har flest skal vi si, feil på i forbindelse med våpenkontroll og gjennomføring av skytinger. Og det begrunner i all hovedsak i for dårlig vedlikehold. Det har blitt for masse møkk og dritt ned i selve avtrekket. Mekanismen. Og det kommer altså ned gjennom åpningene her, der avtrekkeren stikker opp fra avtrekkemekanismen og så videre. Så ta den jobben en gang iblant. Når det gjelder sluttstykket, så det rett og slett å tørke dette jamt og trutt rent. Og når det gjelder å smøre sluttstykket, så for egen del så synes jeg det veldig greit å bruke litt grann fett, her i forbindelse med spennroa. Når vi skal spenne sluttstykket, så det jo hanen da som vris den veien her, og så havner i det bitte verste sporet her. Da sluttstykket spent. Og det og da det der den frie is, og så får vi avfyring når at vi tar avtrekk. På den måten her. En gang i året så bør hanen tas ut, gjøres rein innvendig her, gjøres skikkelig rein og så videre. Og gjør skikkelig rent her innunder utdrageren.
Herre har det lett for å samle seg en god del møkk og dritt. Så greit å få tatt ut den. Ikke tatt ut den, men å gjort regn rundt den. Ja, når smøring for øvrig, bitte litt fett her i styrestøkket. Hvorvidt det skal legges fett her ved låseklakken eller ikke, det er litt opp til den enkelte. Det er en del skyttere som mener at det her bør det ikke legges noe smørning, sånn at det blir best mulig kontakt mellom låsepartiet i løpet og låsklakkene. Og det siste jeg gjør når jeg skal smøre opp løpet, det er at jeg tar rett og slett en dråpe med helt vanlig olje, drøpper på, og så gnur jeg det utover. Og hvis jeg nå er alt for raus med olja her, så vil det mye raskere renne ned i låsepartiet på løpet, og dermed kunne jeg bidra til den fuktigheten og oljesølet der, som jeg ikke ønsker å ha. Da var det spørsmål om sluttstykket. Nei, det var vel det kom en 3-4 sånn om med sluttstykket. Det var vel i hovedsak hvordan det du viste da, hvordan pusse det, eller hva etter skytingen eksempel da. Ja. Så jeg tror vel egentlig du viste det ganske greit. Merker jo det hvis det at sluttstykket begynner å gå tungt og tregt. Så da er det tegnet på at det begynner å bli veldig tørt. Ja. Og da er det også å ha på den ene dråpen med olje. Ikke søle på en masse. Ja, da har vi gjort rent, og da skal vi sette våpenet sammen igjen. Og da, det styresporet som vi pratet om, det i løpet, det ser vi akkurat her. Og den skal da gå inn i sånn, og her ser jeg hva såpass mye oljesøl, at her må jeg tørke av den fløya som skal inn i det sporet. Sånn. Kan være litt fiklete. Det er noen ganger så jobber litt. Her er det også sånn at det enkelte låskasser er mye trangere enn andre. Sånn. Og så må jeg da få den til å passe inn der. Ikke alltid at dette går på første forsøk, men vi får se. Sa du noe om... Jeg må justere den. Det er veldig lite å gå på her i forhold til å få den på plass. Sånn. Og så setter jeg i av skruen. Og nå drar jeg denne bare veldig lett inntil. Sånn. Det som er kjempeviktig nå, det er å sørge for at løpet er i en sånn posisjon at sluttstykket går lett. Og det gjør jeg ved å, det testet jeg ved at jeg nå setter inn sluttstykket, og så løfter jeg litt på det begge veier. Jeg vil at det skal gå lett. Jeg løfter det nå, så fører jeg det fram. Og her kjenner jeg at det nå stanger det ikke mot noen låseklakker. Og så legger jeg ned sånn, og legger det motsatt vei, altså an mot den delen av låskassa som er ned mot sikringen. Du tvinger det litt opp og litt ned på en måte? Jeg tvinger det på en måte begge veiene for å se at jeg har plassert løpet mest mulig optimalt. Ja. Og her kjenner jeg at nå gikk det veldig greit. Så da, forsiktig nå, så går jeg inn på låskassa, og så drar jeg til litt grann, sånn at jeg vet at det sitter. Så har jeg en siste sjekk. Det ser veldig greit ut der. Sånn. Og så skal vi dra til de skruene her. Og da er det, hvis at vi ikke har momentnøkkel, så drar vi til med den nøkkelen som følger, og da drar vi til sånn at nøkkelen gir seg litt grann. Litt grann. Og i rekkefølge fremre, bakre, midtre. Fremre, bakre, midtre. Tre ganger. Hvis man vil gjøre dette enda sånn mer grundig og nøyaktig, så går han å bruke momentnøkkel. Og det har nok de fleste av de beste skytterne i hvert fall skaffet seg, sånn at de får dratt det med det momentet som skal til. Og der er regelen nå at nye våpen dras til med 8 newton. Mens derimot
våpen som tidligere ble dratt til med 10 Nm eller mer, som da var anbefalingen i en periode, de dras til med 10 Nm. Men aldri mer enn 12. Drar vi til med mer enn 12, så kan vi strekke stålet i låskassa, og på den måten ødelegge kassa. Så nye våpen, 8. Tidligere våpen som er dratt til med 10, fortsatt 10 og maks 12. Hvordan vet du om du har et våpen som er nytt eller gammelt da? Nei, hvis du, ikke, hvis du er i tvil, så bruker du 10 uten. Ja. Men her du trengte altså ikke... Nei. Ja, nå glemte jeg hva det der heter. Trenger ikke... Momentnøkkel. Og da bruker du den der sølvfarga som følger med våpenet. Ja, den er faktisk svart, den som følger med. Dette er en annen, men han ser helt lik ut. Så da fremre, bakre, midtre, tar jeg sånn at jeg møter motstand, og så bitter litt mer, sånn at jeg kjenner at nøkkelen svikter litt etter. Nå har jeg stilt denne her på... Jeg tror denne våpenet her har... Det er sånn en dag at det er naturlig å bruke 10 Newton. Ja, det er vel sånn 15 år gammelt. Og da setter jeg inn her først, i fremre. Sånn, der svingte han etter. Bakre. Og midten. Men da gjør du det bare én gang på hver, eller gjør du tre ganger på hver? Jeg gjør tre ganger på hver, for nå kommer den mye mer neste gang. Og jeg vet de som gjør det enda flere ganger enn dette her, og drar til litt mer og litt mer. Den fremre nå kom litt grann. Den bakre den satt. Og den midtre den satt. Så da er den på plass. De som har momentnøkkel, husk alltid å skru den opp igjen etterpå, sånn at det fjæra inni her ikke ligger spent. Hvis den ligger spent hele tiden, så vil den endre verdiene, og den blir slakkere, den fjøra, og da drar vi til med annet moment enn det vi egentlig trodde. Kan vi ta ut av sluttstykket. Det jeg i tillegg gjør som en forberedelse til feltsesongen, det er å sørge for at jeg har vatret opp forsiktet og baksiktet. Jeg vil at forsiktet skal stå 100% i lodd i forhold til baksiktet. Mest på grunn av at jeg ønsker å ha like mange knepp å gå på til siden på hvert hold, eller på siden avhengig av vind. Og det gjør da at hvis jeg bare setter på helt sånn tilfeldig, så vil det kunne være at jeg plutselig har kanskje 40 knepp på ene siden og 14 til andre siden. Og det er litt dumt hvis jeg må skru mer enn 14 knepp. Så da går jeg litt, legger en linjal eller et baufyllblad eller hva det måtte være nå over siktefoten. Og så trer det samtidig ned i spalta her i solhylsa. Og så nå skal dette være i er over rett for hverandre, og jeg går litt unna og ser. Det er ganske riktig, men ikke helt. Det jeg nå gjør for å få det riktig, det er at jeg løsner de to skruene her, som holder solhylsa, og så dreier jeg igjen til at jeg får det riktig. Hvis jeg hadde gjort det motsatt nå, og så tilpasset dette her bak, da vil jeg fort kunne komme i konflikt med låsklakkene i løpet og låsklakkene på sluttstykket. Da ville det kunne lettere skrapet mot hverandre når jeg tok ladegrep. Så jeg kommer ikke til å løsne denne nå, men litt skjev en. Og da er det bare å justere til at det blir rett. Det er jo de som mener at dette er kjempeviktig i forhold til at for å skyte rett på, eller at våpenet skal gå beint når vi kommer på lengre avstand enn det vi har skutt inn på, så vil det da gå til den siden, treffpunktet går til den siden som forsiktet heller. Vi går nok mer og mer vekk ifra den teorien, den er veldig marginal. Men det viktigste er at forsiktet og baksiktet står overfor hverandre rett,
sånn at vi kan skru like mye på hver side. Når vi inne på feltskyting, feltskyting krever jo som regel innskyting og så videre, og det litt vanskeligere på feltskyting å oppdage om et løp begynner å synge på siste vers eller ikke. Så det greit å begynne en feltsesong med et løp som vi sikker på at det holder gjennom en hel sesong. Sånn at ikke tyn løpet der, det kan vi gjøre til trening senere, eller ta det inn igjen når at vi har bedre kontroll på det, om det fortsatt fungerer eller ikke. Ja. Jeg tror det er det meste av det vi tenkte vi skulle si om puss og vedlikehold. Da skal vi sette inn at løpet i låskassa. Unnskyld, skjefte. I låskassa. Jeg synes det er greiest å trede inn ovante sånn. Har best kontroll på det da. Og det jeg gjør nå er at jeg nå bare drar dette her godt inntil. Til at jeg kjenner at det blir bitte litt motstand. Sånn. Og her er jo viktig å legge merke til den umrakonøkkeren som jeg nå bruker. Den skrår jo veldig oppover og fremover. Og for å få god kontakt nå med den halsen bak på låskassa, så må jeg dra til den bakre skruen først. Det er en gyllen regel. Altid trekke til den bakre skruen først. Og igjen så kan vi bruke den nøkkelen vi har med oss, og som følger våpenet. Og da er det sånn at når vi på en måte får nøkkelen til å stå rett ut, vinkelrett sånn, og den samtidig da løfter våpenets tyngde, da har vi omtrent rette momentet. Det er sårbart her i forhold til moment. Og de som bruker momentnøkkel, et sted mellom 4,5 og 5,5 newton er det som brukes. Noen varierer også litt i forbindelse med fremre og bakre, ikke har akkurat det samme. Men vi kan jo dra til med 5 på begge to nå, som er en ganske sånn gylden sånn regel for et utgangspunkt. Det blir litt spennende å se da, for nå kan du da kjenne om, for nå dro du til med våpenet vekt på den umrakanøkkelen. Jeg tipper kanskje at jeg må dra til litt mer. Jeg bruker ikke momentnøkkel. Jeg bare gjør som du gjorde. Og drar sånn at den svikter litt, den momentnøkkelen jeg følte med. Men du måtte dra til ganske mye mer, du. Ja, jeg gjorde det. Og nå har jeg jo dratt til den fremre, så da, så lenge jeg måtte dra til den bakre, så løsner jeg den fremre igjen. Så tar jeg en ny runde her på den bakre, bare for å være helt sikker på at jeg gjør det riktig. Mm. Hva kan skje hvis du liksom har for mye eller for lite dratt til da? Ja, det er jo presisjon det snakker om her, men hvis du drar til voldsomt, så vil du jo kunne komprimere treverket og ødelegge beddinger og så videre. Men der var han. Og da kan det være aktuelt når man får skyte i en runde og sjekke at det fortsatt er rette momentet. Da skal det våpenet her, når eieren får rettet forsiktet, som vi ikke gjorde, være klar for en feltsesong. Da skal jeg skyte felt. Når det gjelder momentnøkkel, så det er jo, det koster litt penger da. Ja. Men det er jo en tips da, for eksempel at skyttelaget kjøper inn og har, for eksempel, da, som går an å låne ut. For eksempel så går det an å bruke frifondmidler, så skal han kjøpe til utstyr til våpen og skytteutstyr. For det er jo ikke sånn du trenger selv egentlig. Så det kan være tips til skyttelaget. Kjøp inn det, og så har du det til utlån til medlemmer. Det er kjempegodt tips, og det er mange skyttere som har det, så kan du jo spørre en du kjenner også. Absolutt. Om kan du få lov å låne. Ellers kan du bruke det som følger med våpenet. Ja. Men det er veldig... Altså, momentet her vil variere gjennom en sesong, og det er behov for å sjekke det med jevne mellomrom.
Og eksempelvis så vil jeg, hvis det har vært litt fuktig en stund, og våpenet er blitt utsatt for, det kan ha trekt litt fuktighet, så kan det faktisk være at det er blitt litt for hardt dratt det. Men det mest vanlige er jo at over tid så komprimeres treverket sakte, men sikkert litt grann, og så sitter skruene litt for løst. Så det er jo, kan jo ta en liten sjekk på lagsvåpenet rundt omkring da, når de kommer hjemme, og så sjekke hvordan skjefteskruene sitter der. Vi har jo fått noen flere spørsmål, men jeg tror egentlig vi har svart på det meste nå, altså. Da har vi byttet kaliber. Ja. Jeg skal gi et lite tips til når det gjelder 6,5. Slagfjæra i sluttstykket. Måtte Rune være på jobb igjen, nå må han frem med kamera. Ja. Satt og halsov bak her nå. Over tid så blir den slagfjæra som altså er den som holder tennstempelet i spenn, og som gjør at tennstempelet kommer ut gjennom støtbunnen her. Den er jo spent normalt. Kan du ikke ta den ut da? Sånn. Jeg kan ta den ut og vise den. Men tipset er mellom skytinger og spenne ned hanen, da står ikke den i så mye spenn. Og det som enten du har et lite sånn verktøy å bruke, eller har en liten sånn som vi hadde her, en sånn hylster, som er med på å spenne ned på den måten, er jo en sak som kan være med på å beskytte. Eventuelt at du bare tar med den pinnen nå som er settet inn her, for å låse opp at. Men det enkleste for å spenne sluttstykket, det er rett og slett også å sette det inn i låskassa på den måten her. Nå er det spent ned. Sett det inn motsatt vei, sånn at hanen går inn i styresporet. Sånn. Og så når du løfter opp nå, så er sluttstykket spent. Og det er ganske lite kraft som skal til her for å spenne det ned. Det har vært noen skyttere som har kommet på standplass og ikke skjønt bæra når de ikke får en sluttstykke. Ja. Sånn. Det verktøyet her er ganske kjekt, ellers så går det an å bare vippe den forbi med å legge en skrutrekker på baksida, og så ta ut og få vippet hanen forbi. Her er selve tennstempelet. Og det er tennstempelfjæra, og så sitter hanastøkket her. Det er A-trekkeren som sitter mot A-trekkeren med bolten i A-trekkermekanismen. Det er den som glipper over og løses ut når skuddet går av. Og flaks jeg ikke hadde den der i tittan nå. Ja. Sånn. Og så for å få det sammen igjen, presse inn og vri. På den måten. Det er helt greit å gjøre sånn her, og spenner opp på den måten her. Og legger en skrutrekker på baksiden eller en annen gjenstand. Men det er jo mye enklere hvis den har det verktøyet da. Eller bruker låskassa. Jeg har også sett dem som bare vrir rundt alle veier der. Sånn. Ja, sterk og god klipa, så går det fint. Ja. Jeg er ikke det så sterk. Da kom det litt fingre. Ja, vi har en halvtime å gå på nå til 22. Bare starte med å si da at det å pusse 22 i utgangspunktet er like viktig som å pusse 6,5. Men det er nok mange som er mye mer ivrig på å pusse 6,5 sin eller 22. Og igjen så tror jeg vil sette fokus på lagsvåpen. Der er det mange våpen som det er langt imellom hver gang de ser noe til en pussefille eller får vedlikehold. Så du kan jo ta det som en liten dugnad en kveld, også gjennom ungdommene i laget, de litt aktive, og så kan vi ta en pussekveld der vi går gjennom dette her etappevis under ledelse av en instruktør og i samme tempo som instruktøren. Det er god læring for de som er med.
Engebrett, hvis du trenger, vi har satt opp frem til halv ti, så du kan få... Vi får se hvor lang tid vi bruker. Da vet du det. Når vi da pratet om at løpet, når de ble skytet med, ble herda innvendig. Det gjelder ikke 22-løp. 22-løpet her blir ikke nok varmeutvikling til at vi får den herdeprosessen. Sånn at overflata i et 22-løp vil være mye mjukere og sårbar enn et 6,5-løp. Så vi må være litt forsiktigere når vi pusser 22. Og det er en av de tingene vi da gjør for å sikre at vi ikke skader løpet, er at vi bare pusser i skyteretningen. Altså vi pusser fra kammeret og fremover, men vi tar alltid av enten pussefilla, pusseproppen eller børsta. Og i og med at vi ikke har fått herda løpet innvendig, så er munningen særdeles sårbar. Og det som kan veldig fort bli skadet, hvis vi begynner å føre pussestokken tilbake gjennom løpet. Så her, vi må pusse med litt større grad av forsiktighet. Nå er det også sånn at den børsten jeg nå hadde i stad til 6,5, den er for stor til 22. Men i korte trekk, hvis jeg skal ta en skikkelig rufs på 22-en min, det første jeg gjør er at jeg bruker vanlig renseolje som jeg putter inn i løpet, og så tar jeg deretter olje på børsten og pusser gjennom noen få ganger, 5-6-7 ganger. Og så tørker jeg alt det ut igjen. Så tar jeg noe som heter solvent. Det er et stoff som da igjen løser opp forskjellige ting. Her står det fjerner midler for kopper, bly, krutt og plast. Og det er sånn at da har det multifunksjon. Jeg legger det inn i løpet og lar det stå kanskje 10 minutter der omkring. Det bør ikke stå natta over eller veldig lenge, men det har en virkningstid. Og det bør vi lese oss opp til da på bruksanvisningen på flaska. Så la det stå da den tida som leverandøren anbefaler. Når virketida der er ute, så tørrpusser vi, får det ut, og så legger inn at ny olje, rensevæske, bruker børsta noen få ganger, og tørrpusser. Da har jeg tatt skikkelig tak i løpet og får gjort det skikkelig rent. Jeg har altså først pusset ut overskuddet, så tar jeg og fjerner det som sitter fast i løpet ved solvent, og så vasker jeg ut at restene av solventen til slutt. Det som mange skyttere erfarer med 22, og som ikke er en tilsvarende erfaring med 6,5, det er at etter at våpenet er pusset grundig, så må det skytes en del skudd før at våpenet stabiliserer seg. Og det kan være så masse som 20, 25, 30 skudd før at det er skikkelig, at treffpunktet er stabilt. Så sånn sett så kan det være greit å ta den der solide pussen, kanskje i forkant av en trening, og så skyte den treninga, og så er dette her på plass til stevnehelga etterpå. Men vi kan jo ta og se på dette her litt i fellesskap. Da bytta jeg ut den børsten jeg hadde, og så legger vi bort den 6,5 børsten. Og nå på 22 så må jeg innrømme at jeg synes det er veldig reelt å bruke på propper. Pusselapper der, de er ganske små og knølete å bruke. Så her er jeg veldig enig i bruk av pussepropp. Har på renseolje. Som jeg så trekker gjennom løpet. Her er det ikke noe sånn beskyttelse og sånn å bruke. Sånn på den måten her. Pusse ennå. Og den måten, og nå er jeg ganske nøye når jeg fører pussestokken ut igjen, at jeg passer på at jeg ikke stanger borti munningen.
Sånn, så tar vi børsten. Og så har jeg på olje på den. Nok en gang renseolje. Og nå skal jeg ha den gjennom en 5-6-7 ganger. Nå kommer jeg bare til å ha gjennom en 2-3 ganger, bare for å vise dette her. Det tar litt tid i og med at jeg nå må skru av børsten for hver gang. Sånn. Ta en gang til. Men som sagt, dette er litt lite. Ganger de to gangene jeg nå gjør det med tre, da er vi nærhet da. Ser på pussestokken at det er litt motstand her, og det er veldig bra. Det betyr at den børsten den gjør godt arbeid. Spør igjen, Runar. Sa du hvor ofte vi bør pusse to kjøl? Nei, altså... De som er veldig ivrige og flinke pusser jo ganske ofte. Og hvis man spør matchytterne våre, så er de ivrige til å pusse, altså. De gjør denne jobben jamt og trutt. Men jeg tror vi som DFS-skyttere, vi er ikke så flinke til akkurat det. Så jeg ville vel si at... Gjør vi dette her med en sånn 500-1000 skudd mellomrom, så bør det være... Det er i hvert fall, det hjelper. Den som er veldig ivrig må gjerne gjøre det hyppigere. Så ikke noe sånn kjempe tommelfingerregel her i forhold til hyppighet, men ikke la det gå for lang tid. Sånn, og da har vi olje i løpet. Da må vi ha ut igjen den. Og da må vi på med en 3-4 pusselpropper for å... Få til det. Jeg får greie meg med to igjen nå, da, sånn at det er litt effektiv. Sånn. Sånn, da har jeg fått vasket ut det som er overskudd og som måtte ligge litt sånn løst i løpet. Når du drar stokken tilbake der, er det bevisst at du er så forsiktig når du dytter gjennom slutten? Ja, altså det er ganske lite å gå på her ved munningen. Ja. Og jeg er veldig redd for å skade akkurat den. Ja. Sånn, så tar jeg ny propp, og nå skal jeg på med den solventen. Dette er kanskje sånn typisk du bruker handsker til, eller? Ja, den her var ganske stram. Den har ammoniak i seg, kjenner jeg. Så den var gvassere enn jeg trodde. Jeg har ikke brukt denne her før, men det... Er det samme her også, at det liksom er nærmest kammer hvor det er mest? Eller? Nei, her pusser vi ikke på den måten. Her er på en måte hele løpet pusseområdet. Sånn. Jeg burde sikkert dratt gjennom en gang til med solvent, bare for å få lagt inn et skikkelig lag overalt. Det vil jo være sånn at det meste av den ligger at her ved kammeret, og så blir det gradvis mindre og mindre på proppen etter hvert som den går fremover. Så, sa du hva du pusset ut nå? På en måte, hva er det som det er rester fra kula? Og... Ja, her er det er stort sett blyrester og kruttrester som ligger at her, ja. som vi prøver å få ut. Og fettrester. Det er jo, 22 ammunisjon har jo en del fettbelegg som gjør at det vil ligge igjen. Den som ikke har pusset 22 sin veldig ofte, eller kanskje aldri, kan jo prøve å se gjennom løpet. Jeg tipper den vil få en sånn aha-opplevelse. Det har jeg prøvd selv. Ser du ikke gjennom våpene? Eller løpet? Sånn. Nei, hvis du ikke har pusset våpene, har du prøvd, Runar, å se gjennom løpet da? Ja. På 22. Det er ikke sikkert du ser gjennom en gang nesten. Jo da. Nå la jeg altså den solventen i utgangspunktet virke, la vi si, et kvarters tid. Det er det som står på anbefalingen på den flaska der.
Og nå har det gått et kvart her, og da tar jeg bare og tørker ut igjen overskuddet. Det var en sånn der, så har vi juksa litt, tror jeg det var. Ja, det er litt sånn juksing, ja. Men se, i den der som, sånn som våpen står nå, så heller løper litt nedover, for det kanskje et poeng på den her også, eller ikke det så... Det er ikke ugunstig i så måte det. Men det er ikke så mye som i det skummet, det er ganske mye mer enn det du har ja, i det her. Ja, det er det. Ja, det er sant. Det er det. Jeg er i tillegg usikker på det. Jeg har jeg aldri tenkt på om det er sånne gassevakueringsåpninger i ombyggingssettet. I infestingsparti, altså de små høla. Om det er det, det har jeg aldri tenkt på faktisk. Nei, må du ikke spørre meg om heller. Sånn. Da har jeg vasket den ut, den solventen. Eller tørket den ut, men jeg må vaske den ut. Og da på med ny propp. Og så er det renseveske. Så du må... Du fjerner den igjen med å ta på olje? Ja, og i hvert fall den saken her, som det var ammoniak i, så er det kjempeviktig å få det ut av løpet. Ok. Ammoniak er syre, og syre det vil kunne angripe stål. Så her vil jeg være nøye med akkurat det. Så glemmer du det, så er løpet borte om morgenen? Nei, det er ikke det, men igjen tilbake til at 22-løpet er litt mer sårbart enn 6,5-løpet. Ja. Så... Og det er fordi at det ikke utvikles like mye varme, var det du sa? Ja, det er altså det. Du har ikke den herda overflata inne i løpet her, som du har med kaliber 6,5, 7,62 og andre grovkaliber. Jeg tar en runde til med olje. Sånn. Det blir litt sånn i sakte kino dette her. Når jeg bare dytter gjennom, ja. Du liksom kjører litt frem og tilbake. Sånn, det er... Ja, det er først så lenge proppen henger på, så kan den jo prøve å utnytte den når den først er inne i løpet. Ja. Sånn, og så... Skal vi kjøre børsta gjennom. Igjen en 4-5-6 ganger, bare for å få være sikker på at vi har løst opp alt som måtte vare igjen av solventrester. Ja, der så vi jo at du dyttet den liksom forsiktig tilbake. Ja, jeg synes det er greit. På fremst puststokken så er det jo en liten overgang mellom puststokken, kall det, og det festet til den. For det er det du tenker på. Han kan ta tak der. Ja, hvis det er litt brutal her nå, så kan jeg på en måte, nå var denne fin i tuppen her, så det er nok lite å stuke mot her, men... Ja, for hvis du skader tuppen her, så går det an, da må du... Altså du vil jo merke det på presisjon normalt, da, hvis du får en skade som er litt alvorlig. Sånn, da var det altså en 4-5 ganger med børsten. Og nå er vi klare til å vaske ut alt dette her og få tørrpussa. Det hender jo at de her pussestokkene, at det er jo et sånn plastbelegg utenpå de, og det hender jo at det blir skadet og skavere litt. Egentlig så bør den kassere den pussestokken, men det går jo an å bruke, men må være litt mer forsiktig. Vi får ta en til. Da har vi pusset med 4 eller 5. Sånn. Da har vi jukset bittelitt. Men du skal sikkert vise det etterpå. Det har kommet noen spørsmål om hvor mange skudd skal det. Altså. Men vi har jo et sånt med brosjyr også, hvor det står litt mer i detalj. Ja. Sånn.
tørka lite grann her nå, sånn overskudd som måtte være ved munningen. Og det som måtte renne litt sånn ned her i forbindelse med innføringen til kammeret. Sånn, det var puss av løpet. Her i tillegg så vil jeg anbefale at en gang iblant, hvis for de som har egne 22-våpen, at den tar ut våpenet av låskassa, og så får gjort skikkelig rent. Og det er utrolig mye kruttgasser og sånn som samler seg ned mellom det ombyggingssettet. Så det å få tørka bort det skikkelig, og det får den ikke tak i før at den demonterer ifra låskassa og tar ut ombyggingssettet. Når du sier ombyggingssettet, hva mener du da? Da mener jeg, vi kan jo som kjappast bare løsne den da, og så skal få se. Og her er det samme skruer og alt sånt som det er på 6,5. Ja. Når du løsner nå. Dette er jo et våpen jeg ikke har hatt opp før nå, så det kan jo være spennende å se hvordan det ser ut. Nei, og dette er ikke mitt, så det er sant, bare så det er sagt. Det er vel litt dytt, for det hører ikke DFS til. Jo, det er et våpen som DFS har, ja, som vi bruker i litt kurssammenheng og sånn. Senest brukt i forbindelse med Oslo-prosjektet nå for litt siden. Ja. Her sitter det en settskrue som går inn der. Da skal vi bare sjekke om den. Nå kommer Runar her også, nå får vi litt nærbilder. Den nøkken som passer. Nå tar Runar opp og gå igjen. Da er det vel den, kanskje. Sånn. Da løsner vi den. Sånn. Og da skal jeg kunne ta ut den her. Og hvis den ser her nå, på overflata her, så ser vi masse kruttslam og sånne ting som ligger rett her. Så det er noen, jeg vil tippe at det her er over 1000 skudd som er skytt i, uten at den har vært ute og blitt pusset. Kanskje noen flere tusen også. Så her er det behov for å få gjort skikkelig rent. Så ombyggingssettet er den... Ja, ombyggningssettet da. Det som er, hvis man kjøper et ombyggningssett fra 6,5 til 22, så får man med det adapteret her. Det følger med et magasin, eller to, som sitter her. Så følger det med løp i 22, og så et sluttstykke. Det er det som følger med i et ombyggningssett. Ja. Så det du har der nå er egentlig en 6,5 på en måte, og så setter så, vi ned. Ja, hvis du klarer å løpe ut av et løp. Ser du noe særlig inne der, Runar? Ja, der ja. Ser du at her går altså ombyggningssettet, det går helt bak det omtrent her. Ja. Og det er fordi at det da festes det magasinadapteret i det ombyggningssettet. Ja. På den måten her. Og her er det så møkkete og fælt inni at her bør alt egentlig demonteres. Ja, da har vi jobben. Vi har fem til av de 22 der, så. Ja. Greit. Ja, jeg tenker at det er vel stort sett det vi skal prate om. Det er en ting jeg ikke har vist frem, og det er jo at det finnes egne stoff for å på en måte sørge for lite friksjon på sluttstykker. For egen del så mener jeg at helt ordinær våpenolje er godt nok i så måte. Men vi vil nå ha det som er spesielt tilvirket, så er dette en av de typene som finnes, blant flere på markedet. Og så sånn oppfordring da. Hvis at den er litt utrygg på dette her og gjør denne jobben selv,
Så få med en skyttelagskollega eller en annen som er tryggere, gjør det i fellesskap. Det skaper trygghet, og da vet den enkelte også at du får hjelp hvis du trenger bistand underveis. Puss. Da er det ikke meningen at den som hjelper til skal gjøre jobben, men den som hjelper til skal veilede og assistere hvis det er behov for det. Pussekveld og skyttelaget er jo kjempetips. Ja, det er det. Og som Ola var inne på, vi har en brosjyre om puss og vedlikehold av våpen. Det vi har pratet om så langt i dag står i all hovedsak beskrivet i det heftet her. Mm. Så, og det metodikken som sådan, den har vi fått lov til å benytte oss av. Den er utarbeidet av børsemakere, sånn at det er ikke noe vi har finnet på det vi har sagt i dag i forhold til metodikk, men det er børsemakere som har gitt den anbefalingen. Har du noen spørsmål på tampen? Vi har litt spørsmål på tampen, og da siste mulighet for å sende spørsmål nå, men vi har noen spørsmål. For eksempel, hvis du blåser en teatrekkmekanisme med luft, bør du ha på noe olje etterpå? Svaret på det er egentlig nei. Det bør være tørt. Skal være tørt. Og så skjeftolje snakket om. Hvis du har en stokk som allerede har sprekker, hva gjør du for å fikse det? Ja, jeg ville pussa den lett ned. Tatt av alle metalldeler, kolbekappe, kinnstøtte og skinne og så videre. Og bruke i starten helt alminnelig sandpapir, og så gått ned og finere og finere sandpapir. Pusset den forsiktig ned, og så vil jeg bruke litt tid på oljen. Kanskje jeg har hatt på olje 2-3 ganger, og latt det trekke godt inn, og så pusset av overskuddet. Mm. Røyken og Hurum lurer på oss med vedlikehold og magasin. Altså, hva er det noen ting du kan gjøre der? Men nå har vi vel ingen magasin. Ja, jeg har et magasin i Rune her, hvor ble det av... De magasinene trenger sikkert litt vedlikehold også. Nei, Dette er jo vel å merke 6,5 magasiner, da. Ja. I utgangspunktet så... Den tilbringeren her, den er jo i plast, så den trenger egentlig ikke vedlikehold. Og det som skjer her er stort sett utvendig rust. Så det er egentlig bare å sørge for å tørke av dem, og så hvis de er sånn at de gir antydning til å begynne å ruste, så påfør et tynt lag med olje og tørk av igjen etterpå. Det er bare å spenne ut understøkket her, og så ta de ut, og så da kommer den til på innersiden også. Så det er greit å gjøre det hvis de har blitt veldig, veldig fuktige. Ja. Men normalt, så hvis de får dem inn etterpå og får tørka dem, så går det greit. Det er hvis de blir liggende vedvarende fuktig, det er da det kan begynne å ruste for alvor. Har prøvd det med de der. Det er et feltstendende, og ikke ta dem ut, så er de rustet. Ja. Mm. Det var flere... Jo, det er noen som lurte på det med 22-sluttstykket, om det er noen sånn enkelt rengjøringstips på det, sånn med utkast, er det noe sånt der? Jeg kan jo også si at det er en del andre spørsmål der også, som er litt sånn mer teknisk, litt for tekniske for kveldens opplegg, men hvis du bare kort, altså du trenger ikke å gå sånn i dybden på det, men det er jo et par ting som kan være greit å huske på i forbindelse med 22-sluttstykket, tenker jeg. Ja. For å ta det med utkasteren da. Utkasteren, det er den som sitter her. Det er den som støter ut hylsa. Nå runder jeg på den her, ja. Der, ja. Mens derimot utdrager. Utdrager. Det står utkaster, men jeg kan gjerne tenke på utdrager. Utdragerne sitter her, ja. Og det kan være... å få gjort en under der, det er litt greit altså. Det går an å vippe ut i, det har jeg gjort før, det husker jeg farten ikke hvordan jeg gjorde det. Sist så hadde vi demontering av 22-sluttstykket, det minns jeg, men det tør jeg ikke begynne meg inn på uten å ha trent. Vi har ikke satt av tid til det nå, men det er jo klassisk på lagsvåpen der, som aldri har blitt rengjort, er at det legger seg såpass mye fett ned i der, så de der klemmer ikke inntil lenger. Det stemmer. Dermed drar ikke ut hylsa.
Stemmer det. Og da ligger fettet på, innover på baksida her, som gjør at den klemmer ikke godt nok inntil. Men jeg vil tro at hvis den vikker den ut, og så får blåst litt inn med det, så kan det være med trykkluft at den får fjernet det. Det er flere spørsmål. Alf Henrik Håker sier at det finnes pustokkinnføring også for kaliber 22. Det stemmer, og jeg tror vi har det også borte i skuffen der, men vi hadde ikke finnet fram. Skal vi se her da. Er det like mange skudd mellom hovedpust på 6,5 og 22? Det står i den brosjyra også. Nei, vi kan godt si ja til det, altså. Jeg vil jo si det at det vi gjorde nå var en hovedpuss på 22. Og jeg tror nok den tåler det antall skudd i 500-600, og kanskje mer enn det også, for alminnelig DFS-skyting. Så, men vil den gjøre dette fryktelig grundig og nøye, så er jo oftere jo bedre. Jeg tror jeg bare sitter her og ser nå. Skal vi ta bare, det har kommet inn veldig mange spørsmål, og veldig mange som har skrivet at de er fra ulike skyttelag, så jeg må bare scrolle meg litt nedover her nå, og se om vi finner noen mer spørsmål. Jeg tror ikke det. Så jeg tror egentlig, Ingebrigt, at vi kan... vi kan avrunde, og hvis du har noen siste velvalgte ord. Nei, altså, jeg vil si det sånn at vedlikehold av eget våpen, det er skytterens ansvar. Det er det. Og kommer ikke noe vei med det vedlikeholdet hvis den ikke tør å prøve. Men få gjerne litt hjelp de første ungene. Og en pussekveld i laget trenger ikke bare være for ungdommer, kan være for hele skyttelaget. Da, Ingebrigt, skal vi få lov til å takke for i kveld. Mm. Det har vært alltid gøy å høre på deg og med puss, eller uansett hva det er for noe. Vi kan jo fortelle at vi kommer til å komme med flere webinar utover våren. Vi har blant annet planlagt et med Espen Berg Knudsen om skytestillinger. Det har blitt utsatt ganske mange ganger nå på grunn av korona og så videre. Vi håper at vi skal få til det nå snart, så da bare følge med. Så kommer det mer. I tillegg så vil jeg oppfordre å gå inn og se på kurskalenderen vår, for det er på nett på dfs.no. Da kan du skrive kurskalender.dfs.no. Så finner du masse forskjellige kurs, både webinarer og skyteinstruktørkurs, og andre typer kurs som vi arrangerer i 2022. Vi kommer til å ha rekordmange kurs i år, så lenge koronaen tillater det. Så vi håper at vi kan se dere på både webinarer og vanlig kurs i tida fremover. Ja, så jeg vil egentlig bare si takk, Ingebrigt, og som sagt, dere som har sett på det her nå, dere kan se det her i reprise så mange ganger dere vil. Det blir forhåpentligvis liggende ute nå. I fjor ble alt slettet av YouTube, fordi de mente at dette var livsfall i det vi drev med. Vi håper at vi slipper unna det nå. Og som sagt, den brosjyra som Ingebrigt viser frem, den finner dere både i nettbutikken og på dfs.no i elektronisk versjon. Ja, så da vil jeg bare si takk for i kveld, og håper at vi ses på Landskytterstevnet i Bodø til sommeren. Takk for oss. Takk for i dag.